altså hele den bakspissen i ræva. Bruker mest mulig av høyden, også er spiss i ræva. Was red. Okay. Ja, ja. Mr. Berg to the rescue. Run, Forrest, run!
i nærheten. Du skjærer jo bort litt i betoningen. Ja. Ja, det må vi. Så hele den banen. Ja. Det er noe som blokkerer servoarmen da.